Velkommen og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg Gro. Og jeg Eileen. Og vi på video nummer 2 i desember-bloggserien vår, baking med mamma. Mamma. Baking. Mm-hmm. Så i dag skal vi bake julekake. Og da tenker jeg ikke på forskjellige julekaker sånn som man spiser til jul, men jeg tenker på det store, runde, bolle-lignende tingen som du kan ha brunost på, som kjempegodt. Det så godt. Ja, brunost i kjøleskapet. Ja, ja. Men i hvert fall, det litt ingredienser, så da tenkte jeg at vi skal gå gjennom dem først. En pakke gjær, 150 gram sukker, en kopp med rosiner, her kan du ta mindre eller mer utifra hva du har lyst til, 1,5 liter med mel, en teskje med kardemomme, et egg, 175 gram smeltet smør og 5 dl melk. På grunn av den deien her litt søtere og fetere enn vanlig gjærbakst, forteller matprat.no meg, så skal vi ha all gjær og all væske, litt mer og litt sukker oppi bollen først. Det da melka, for eksempel. Den kan man ikke glemme. Nei. Litt smeltet smør, ja. Ja, da tar vi sånn. Sånn. Det er litt. Og så litt sukker. Og litt mel. Ja. La deien gjære godt opp. Opp hvor? Nei, jeg har ikke hørt det uttrykket gjære opp før. Jeg trodde du hadde alt oppi, og så sto du. Må det blandes før det kan gjæres opp? Det er en stor mulighet for at det må. Vi kan blande det litt, og så gjærer vi det opp etterpå. Ja. Nå later vi som at deien vår har gjæret opp. Og da har vi oppi resten av sukkeret og resten av smøret. Og så blander vi det her sammen igjen. Det er bra. Ja. En teskje kardemomme oppi der. Resten av melet. Da kan vi blande det litt sammen etter at du har tatt opp den. Jeg tror vi tar, ja, det kan du gjøre. Og så et egg oppi. Så enda mer blanding. Vi tar cirka halvparten av det der eller noe. Vi har nå blandet inn alt melet, men jeg synes den her er veldig bløt for at alt melet skal inn i, så vi får ta den og elte den litt selv på bordet her. Jeg kan jo bare ta den ut. Dette her er jo favoritt. Min farfar, hun drev og lagde dette her til meg. Mm. Han Sigurd. Kanskje det her ny tradisjon? Ja, den der perfekt! Nå skal den bare knas inn i. Ja, så det blir jevnt fordelt. Sånn, så skal vi dele den i to. Da har jeg en sånn deieting. Så tar du den ene, og så tar jeg den andre, så knar vi litt sånn hver for vårs, sånn at rosinene fordeler seg litt ut på egen hånd. Ja. Oppi den bollen her nå, så tar jeg litt grann olje. Fordeler du det rundt? Ja. Bruk henne. Så også litt opp til veggene. Og så når vi legger den her oppi, så legger vi den sånn, og så går vi litt rundt på den, og så snur vi den. Da vil jeg stoppe deien fra å få den litt harde hinna etter hevingen. Pluss at han setter seg ikke fast i bollen. Mamma lærer stadig noe nytt i sitt 57. år, så lærer vi da noe nytt. Skal den tettes helt til? Ja. Ja, hva gjør det nå? Den er tett. Heve til deien har fordoblet seg, eller i hvert fall en time. Nå har julekakene fått hevet, så nå tar vi den ut av bollen. Det var ikke så lett som vi skulle ha det til. Legger den på stekeplata, og så presser vi den litt ned. Det her, han eser eller hever seg veldig i ommen, så vi trykker den litt ned, særlig på midten. Da pensler vi den med litt sammenvispet egg. Så skal den inn i ovnen på 200 grader i cirka 40 minutter. Da kommer det til å lukte godt etter hvert.
Da har vi fått ut julekaka våres. Jeg synes han ligner en julekake sånn som du, hvis du snur den veien og ikke ser sprekken, så ja, ligner han på de som du får kjøpt i butikken. Japp. Den ligner nå begynner jeg ut i fantasien. Breiflapp, har du sett den fisken? Ja. Tenkte vi skulle bryte av den så vi kunne... Hei, det var varmt å holde på den. Så vi kunne smake. Og hva på hodet på? Smaker som en stor bolle. Mm. Var tredje med det igjen, du? Ja. Yay! Det var baking med mamma. Tusen takk for at dere så på. Kom tilbake i morgen for en ny video i Vlogmas og en ny video i Vlogmas. Og så ses vi. Ha det! Ha det.